I would like to carry on. One more example. Da starter vi opp igjen, og jeg har et nytt eksempel. As you can see in this picture from 2005. Så dere kan se på dette bildet fra 2005. And it's written here. Står det på dette skiltet. Shuvu banim ligvulenu. Come back boys to our border. Kom tilbake, gutter, til på vår side av grensa. Shuvu lemdinat Israel. Get back to the state of Israel, not in Gaza Strip. Kom tilbake igjen til staten Israel, ikke vær på Gazastripa. And in this report, this is from 2005. Så på denne videoen er fra 2005. They brought another guy from Near Oz to speak with the settlers in Gush Katif. This time he got inside to Gush Katif to speak. Så denne gangen her så viser det at en av disse ifra kibbutzene på utsida kom inn til Gush Katif på Gazastripa. That's Rabbi Gideon Bashan again. And this guy is our main star now. Og her han dere kjenner igjen, som vi snakket om i stad. Do you recognize him? Kjenner dere han igjen? בניגוד למה שאנשים חושבים. לא זו בלבד שבעיות ביטחוניות לא נפתרו. היא יצרה את כל הבעיות הביטחוניות שלא נפתרו מאז ועד היום. כבר בשנת 70, באזור הזה היו המון ביקושים קטלניים. אומר לי שהמתנחלים שתמיד אמרו לנו שהם שוברים עליהם, לא שמרו עלינו בכלל. He said, all these fairy tales that the Arabs making security issues, it's incorrect. Because of 67 war, the trouble has started. Så han sier at alt det som skjer med araberne og disse sikkerhetsutfordringene, det er bare eventyr. Alt dette startet i 1967. And in the last sentence he said, the settlers are not guarding and not defending us at all. Og i siste setning så sa han at de bosetterne som går inn på Gazastripen, de forsvarer ikke oss i det hele tatt. It's a very nice archive report that shows all the struggle, and this is his wife. Dette er en video som viser de utfordringene. Not his wife, other person from the kibbutzim. Dette er ikke kona hans, det er en annen person fra disse kibbutzene. Yes, and all of this report is how the kibbutzim that surround Gaza want the settlers to go out. They were extreme left-wingers. Så denne videoen det viser folk fra disse kibbutzene. Is it the dots, the kibbutzim? Is it the dots on the picture here? Yes, that's how. Så det er kibbutzer, alle de prikkene der. Og folk fra disse kibbutzene, de var veldig venstrevridde, og de ønsket at de som da bodde inne på Gazastripa før 2005, at de skulle flytte ut. If you remember from 2005, all the huge demonstration with orange color. Hvis dere husker alle demonstrasjonene i 2005 med den oransje fargen. Okay, so the guy that you see here in the report, this guy. Så denne fyren her. This is Oded Lifshitz. His body was returned recently back to Israel as well. This is not the same as the other. Not the same. Other guy. This was Chaim Perry. Yeah. He was returned months ago, and his funeral was, I think, last week. He was returned very recently. Body. Yes, it's a body from the tunnel. Så her er en til som ble tatt til fange nå i 7. oktober, og kom tilbake nå nylig bak kroppen og var død. And here you can see report. Yochevet Lifshitz, his wife. Og her kjenner dere kanskje igjen bildet av kona hans. And she said here, she also was released alive. Hun også ble tatt til fange, men ble satt fri og var i live. And she said, this is before
before his body was returned. This report. Dette sa hun før kroppen hans var levert tilbake. That Yochevet Lifshitz, ששוחררה משבי חמאס, she released from Hamas captivity. Hun ble satt fri fra Hamas fangenskap. My husband was fight for the Palestinians, but they betrayed him. Og mannen min, han sto på palestinernes side, men de forrådte ham. This person was also involved by taking sick Palestinian kids to Israeli hospitals voluntarily. Så denne personen her, han også hadde frivillig arbeid med å ta syke palestinske barn til israelske sykehus. And there are more and more stories like this. Det mange historier som ligner på det. For example, Vivian Silver, if you heard the name. Har dere hørt om en som heter Vivian Silver? She was a member of a group called in Israel B'Tselem. Hun var medlem av en gruppe som heter B'Tselem. Human rights organization. We call it the terrorist rights organization. She was kidnapped in the 7th October. Hun ble kidnappet 7. oktober. She was murdered. Hun ble drept. And the only evidence for the army that she was murdered, there is no body, was a piece of DNA that they found all over the field. Så de fant aldri kroppen i huset, så det eneste beviset for at hun var drept var en liten bit som de klarte å finne DNA på. Now, we are in an educational process. Vi er i en undervisningsprosess, en læringsprosess. God initiated this process, Og Gud, han startet denne prosessen. but we are the front line. Men vi er i frontlinja. All of us, Rabbi Gideon Bashan today. Alle dere og Rabbi Gideon. And there is a huge turnover in the opinions inside the kibbutzim now. Og det skjer en stor forandring i hvordan de ser på situasjonen og hva de tenker akkurat nå i disse kibbutzene. Many people, even famous names from there, now talking 100 times more right than Ben Gvir. Så noen av de som kommer fra disse kibbutzene og som normalt hadde gått mot bosetning i Gaza, de snakker 100 ganger mer enn Ben Gvir. Og er mer høyrevridde og ønsker å beskytte dette området. This is a great challenge for us to take it and leverage it to the next level. Og det er en stor utfordring for oss å ta det og så få det opp til neste nivå. One sec. I want to show you one more movie. Jeg ønsker å vise dere et videoklipp. And then we'll talk a little bit more about spiritual process regarding Gaza Strip. Og etterpå det så vil vi snakke litt mer om den åndelige prosessen med hensyn til Gaza-strip. This movie demonstrates what is the goal of the educational process that we are in today. Så denne videoen den snakker om hva som er målet for den læringsprosessen eller undervisningsprosessen vi er i dag. Hva du sa, var det tannhjula? Ja, det er det. Yes, one. So you can find the Norwegian Yes, yes, subtitle yes. It's now should be in Norwegian. Okay. I prepared it in advance. Yes. No. Da er det norsk tekst på denne. דבר קשה, ישראל מפולגת. זה נראה ממש כמו שני עמים שנאבקים זה לזה. עד שיוצא. Can't take it up, so it go away the last line. So what I can do, I can show it like this. Tell me if it's enough. Okay. בהיר אחד מתחילה מלחמה שמחברת ביניהם. It's fine. אלה לא החדשות. זה היה לפני 3,000 שנה. ירבעם מלך ישראל עומד לצאת למלחמה באויב מר, מואב. מהצד השני של הגבול נמצאת ממלכת יהודה.
שתי הממלכות, ישראל ויהודה, מפולגות ומסוכסכות כבר שנים רבות. יהורם מבין שכדי לנצח הם מוכרחים להתאחד. הוא מזמין את יהושפט מלך יהודה להצטרף אליו למלחמה האויב המשותף. יהושפט משיב בחיוב. שני המלכים יוצאים בראש צבא גדול אל המדבר. הם נלחמים והשמש קופחת מלמעלה. כל הנחלים שלהם תכננו למלא את מאגריהם התייבשו מהחום הכבד. עשרות אלפי חיילים נשארים צמאים ללא טיפת מים. הכל מלעבוד. מלך יהודה עובד עצות, אין שום תגבורת שיכולה להגיע. הוא מוצא את אלישע, תלמידו של אליהו הנביא, ומבקש את עזרתו. אנחנו חייבים נס. אלישע מבקש שיעמדו לפניו כדי שתשרה עליו רוח ממרום, ואז נתנבא. כי כה אמר השם, לא תראו רוח ולא תראו גשם, והנחל ההוא ימלא מים ושתיתם. אל דאגה, יהיה לנו נס. בקרוב הנחלים יתמלאו גם בלי שירד גשם. הניצחון בידינו, נקה את האויב אטום. יורד הלילה, החיילים הולכים לישון. ומתעוררים בבוקר לשם הפכפוך שוצף לנחלים, כמו שאלישע הבטיח. בינתיים צבא מואב שומע את התקרבות הכוחות ומתאסף לצאת למתקפה לפני הבוקר. אך אז, כשהשמש מתחילה לזרוח, קורה דבר טבעי. מהזווית שבה עומד צבא מואב, צבעי הזריחה משתקפים בנחל ויוצרים אשליה שהמים אדומים. המואבים משוכנעים שהם רואים הרות של דם ושל טבח גדול התרחש בצד הישראלי. הם יוצאים לקרב בטוחים בניצחונם. אך כשהם מתקרבים למחנה ישראל, הם מגלים להפתעתם שהצבא הישראלי כלל לא נפגע, אלא עומד רענן ומוכן לקרב. צבא ישראל מכה אותם, כובש את הערים המואביות והורס אותם אטום, כדי שהאויב לא יוכל להשתקם. ויקומו ישראל, ויקום את מואב, וינוסו מפניהם. אז הדרך היחידה שלנו לנצח היא באחדות, וללכת קדימה בביטחון עד לניצחון. Okay. So, this is the goal of this process. Så dette målet for denne prosessen. To be united, Til å være forent. but unity is not enough. Men enhet ikke nok. It's a must-have condition, Det vi må ha det. necessary condition, what Det we er call. nødvendighet å ha enhet. But it's not a sufficient condition. Men det er ikke den eneste Unity is a, vi trenger. unity is a platform, necessary platform. If we don't have unity, you won't be able to win. Så enhet er en helt nødvendig plattform. Hvis ikke vi har den plattformen, så har vi ikke en sjanse til å vinne. But it's a big question to what extent of unity you strive in order to have the second floor. Men så er det litt hvor mye enhet trenger vi for at vi kan gå videre til neste nivå, eller bygge på det neste nivået. We strive to have a unity among the masses of Israel, Vi prøver også å ha en enhet i den største delen av Israel. we pray to have unity also with the elite of Israel. Vi ber om å få enhet med eliten i Israel. If we will manage, then we can reach the next phases of victory after the essential unity. Så hvis vi får det til, så kan vi nå det neste nivået. The next phases, spiritual phases. Den neste fasen, den neste åndelige fasen. The unity and the victory need to be oriented toward Jerusalem. Så enheten og seieren må være rettet mot Jerusalem. Toward the temple, please God, at the end. Rettet mot tempelet. Of course, we won't force anything on anyone. It's an aspiration. We pray for this 3 times a day. Vi ber i dag 3 ganger til dagen om at tempelet må bli gjenreist.
But we need to start moving forward to think how we can materialize it at the end. Men vi trenger å gå ifra bønn til handling, og hvordan kan vi få denne tempelet til å bli virkelig til slutt. The people that restored the state of Israel, re-established the state of Israel, De som etablerte eller reetablerte, gjenopprettet Israel, they did it because they were Zionists and believe in Zion and all this vision in general. de gjorde det på grunn av de sionister, og de trodde på Sion. But the main motive was the Holocaust. Men hovedmotivasjonen var holocaust. Holocaust cannot be a reason forever for having state. Og holocaust kan ikke være en grunn til å ha en jødisk stat for alltid. It was a famous question of Ahmadinejad, the former president of Iran. Det var et kjent spørsmål som den tidligere presidenten i Iran fikk. He asked, if Germany did the Holocaust, then ask Germany to give you a state at the expense of Germany. Han spurte den iranske presidenten hvis det var Tyskland som satte i verk og sto bak holocaust, da burde det være Tyskland som ga det jødiske folk en stat. So the question today, how we move Israel from a state of fate, we say, like if you have good luck, the fate. Så hvordan skal vi flytte det vi tenker en stat som vi har fått på skjebnevis Toward a state of destiny. til en stat Destiny er jo skjebne på norsk, så det blir litt sånn. Men altså den skjebnen du bare fikk, som en sånn lykke etter holocaust, til noe som er gudegitt skjebne. If it's based just on luck and fate, then Ahmadinejad's question is correct. Så hvis det bare er basert på dette med lykke, hell og lykke, så har jo presidenten i Iran rett. But if it's a state of destiny, and this is the next generation, if we headed toward Jerusalem and the temple, Men hvis dette er en stat som har en høyere mening, en gudegitt plan, then the temple cannot be built in Germany. så kan ikke dette tempelet bli bygd i Tyskland. And this is what we are dealing today. Og det er det vi holder på med i dag. We need to aspire to a unity, Vi må jobbe mot å få enhet, wider as much as we could, unity on wide basis as much as we could, as much as we can. Vi må få så stor enhet og enighet som vi kan få, eller enhet er vel viktigere enn enhet, In the border of the vision of the destiny. innenfor grensene, The border for unity is who is headed and coming with us toward make Israel a spiritual Jewish state based on destiny, not on fate. Så vi må få en enhet som står sammen om at Israel er et gudegitt oppdrag, og at det er den retningen vi skal gå. This is not a theoretical question. Og dette er ikke et teoretisk spørsmål. You can see the previous prime minister, Yair Lapid, Du kan se at den tidligere statsministeren Yair Lapid, when he won the election, når han vant valget, he didn't come to the Western Wall. så gikk han ikke til klagemuren. He went to Yad Vashem. Han gikk til Yad Vashem. And when right-wing leader is winning the election, Og når høyresida vinner valget, then he goes to Jerusalem, to the Western Wall. da går de til klagemuren i Jerusalem. Many times they are just put a mask, but even put a mask is at least a good basis.
then it's what is important for him to show. Så mange ganger så gjør de jo bare dette uten egentlig å tenke hva som ligger bak, men selv om de gjør det, så er det et viktig signal. And let's go a little bit back to Gaza Strip. Vi skal gå litt tilbake igjen til Gazastripa. I have talked a lot about the challenge this area imposing for us. Jeg har sagt litt om hva utfordringer dette området gir oss. Now, I would like to talk a little bit on the nation that was there, Nå ønsker jeg å snakke litt om den nasjonen som var der. the Philistines. Filisterne. The Philistines, ancient Philistines, De gamle filisterne. they were very unique. De var veldig unike. In the historical biblical state of Israel, Så i den historiske bibelske delen av Israel, if you look on the map, hvis du ser på kartet, you see main three enemies that were for Israel then. Main three enemies, three nations. du ser det er hovedsakelig tre hovedfiender. See Moab in the east, Moab Moab. i øst, Edom in south, Edom i sør, and the Philistines in the west. og filisterne i vest. The kingdom of Israel managed many wars against this nation. Så kongeriket Israel de hadde mange kriger med disse nasjonene. These three nations represent three different types of anti-Semitism. Så disse tre nasjonene, fiender, de representerer tre ulike antisemittiske retninger. In the book of Numbers, we read regarding the Balak, Bilam, and Moab. Så i 4. Mosebok så leser vi om Balak og Bilia. Moab with Bilam, they united in order to put obstacle of immoral behavior to the people of Israel. Så Moab og Biliam, de fikk en enhet som var basert på den ondskapen de skulle gjøre mot Israel. They challenged the Israeli family foundation. De utfordrer den israelske familiefundamentet. And Edom, Og Edom, they tried, Edom is the name of Esau. Edom kommer ifra Esau. Esau in Genesis. Ifra And Mosebok. One of the descendants of Esau, En av etterkommerne til Esau. as we know, it was Amalek. Det var Amalek, som dere kjenner til. Yes, the spiritual forefather of Haman in the book of Esther, Så det er den åndelige forfederen til Haman i Esters bok. and we believe also spiritually represent Adolf Hitler. Og vi også tror at Adolf Hitler er representert med denne ånden. Edom didn't want to deal with the family foundation and things like this. Og Edom, de brydde seg ikke om dette med familiefundament. They just wanted to wipe out every Jew on earth. De ville bare utslette hver eneste jøde fra jordens overflate. This is different kind of anti-Semitism. Dette er en annen type antisemittisme. The Philistines is a very interesting case. Filisterne, det er en veldig interessant historie. They lived with the tribe of Israel, Så de bodde sammen med Israels stamme. have some relationship as master and slaves. They rule Israel. Så de var av og til de regjerte over Israel, de var herrer over Israel. From the reaction of Judah tribe against mighty Samson, we learn to what extent they were slaves for the Philistines. Så historien om Samson som kommer fra Judas stamme, så lærer vi litt om The reaction of Judah tribe against Judge Samson, they
Judah was against Samson. Judah was against Samson. It said, "Halo yadata ki plishtim moshlim banu." You know that they rule over us. Why do you do what you do? You provoke them. Ok, så Judas stamme, de var redd for det Samson gjorde, for de sa det, du vet at de herrene våre, hvordan våger du også provosere dem? De var redde for det Samson gjorde. Later on, with King Saul and his son Jonathan, Så senere med kong Saul og sønnen hans Jonathan, after Saul became the king, etterpå at Saul var blitt konge, they are trying to free Israel from the sovereignty of the Philistines. så prøver de å frigjøre Israel ifra filisternes makt. And we read a very strong and poor description of the children of Israel under Jonathan and Saul, and King Saul. Så leser vi en leie beskrivelse av Israels folk under kongedømmet til Saul. It said that there is no sword, one sword, in Israel except of King Saul and his son Jonathan. Og da stod det at det var ikke et eneste sverd i hele Israel utenom sverdet til Saul og Jonathan. Because the Philistines strictly supervised that there will be any artist who knows how to make swords from metal. Fordi at filisterne, de sørget for at det var ikke en eneste håndverker som visste hvordan de skulle lage sverd. They went to war, Så gikk de til krig. 600 soldiers, 600 soldater. only Saul and his son Jonathan armed. Så var det kun 2 stykk som var bevæpnet. Det var Jonathan og Saul. Against, if I remember well, 20,000 soldiers of the Philistines. Og hvis jeg husker riktig, så var det 20,000 filistere. And the Philistine reaction was harsh. Tens of thousands were killed in Og det Israel. var, reaksjonen til filisterne var skikkelig hard, og det var mange som ble drept. During 120 years, I løpet av 120 år, from the end of the judge's period in Samson, fra slutten på dommernes periode på Samsons tid, up until the middle of David kingdom, King David kingdom, og til cirka midten av Davids kongedømme, there were 20 battles så var det 20 kriger against the Philistines mot filisterne. across 120 years. I løpet av de 120 år. Very harsh battles. Og det var veldig tøffe kriger. The Philistines could live alongside Israel tribes, Så filisterne de bodde rett på siden av de israelske stammene. as long as there is no sovereignty, no king, and no army. Så de kunne bo der så lenge det ikke var noen konge, noen hær, king, army and Sovereignty. og ikke noe suverenitet over filisterne. In Mount Sinai, I Sinai-halvøya. Nei, nå sier jeg feil. Sinai-fjellet, yes, when the Torah was given, når de fikk Toraen, then Hashem tell Israel, så sier Gud til Israel, "You're gonna be my kingdom of priest and holy nation." If I translate it well, the verse to English. dere vil være et kongerike av prester, kingdom of priests. Yes, in Hebrew it sounds "Ve'atem tihiyu li mamlechet kohanim vegoy kadosh." You're going to be a kingdom of priests for the rest of the humankind and holy nation. That's how Dere it's vil said. være et kongerike av prester og en hellig nasjon. The Philistines in Gaza Filisterne i Gaza, were okay with tribes and individuals, de var ulike stammer og individer. but they prevented Israel from being a kingdom, mamlechet kohanim. Men de forhindret Israel å bli et kongedømme. This is a very unique kind of anti-Semitism. Og det er en veldig
spesiell antisemittisme. Yes. It's not like Moab that targeted the moral level of the individual. Det er ikke som Moab som målrettet gikk på individene. And it's og not, moralen til individene. it's not like Esau, Edom, and Amalek that simply want to annihilate everyone. Og det er ikke som Amalek eller Edom som bare vil utslette alle. They said, we are okay, but not as a nation. We won't let you materialize your destiny here in the land of Israel. Ja. De sier det at det er helt greit dere bor der, men dere får ikke lov til å komme til et sånt nivå. Dere får ikke bli et kongerike. This is very, very sophisticated anti-Semitism. Det er en veldig sofistikert antisemittisme. In order to cope with this, you need to be in a very concrete, absolute level of spirituality. Så for å kunne håndtere det, så må du være på et concrete level of spiritual. Du må være på et stabilt, høyt åndelig nivå. Remember the first question, why God didn't take them through the Philistines, to the land of Philistines, but also through the Philistines. It's the land and the enemy over there. They are very hard challenge. A nation of slaves is not in the level to cope with this yet. Så dere husker hvorfor når jeg sa det at når Gud tok Israels folk ut av Egypt, så tok han de ikke veien om Filisterland, fordi at det ville være sånn en tøff krig på akkurat det landet, eller det landområdet og den fienden. Og dette var en flokk med folk som nettopp hadde vært slaver, og de var ikke på et høyt åndelig nivå. Now, we are not in a lesson of history now. Nå er vi ikke en historietime nå. The Philistines represent the idea that Jew cannot have state in Israel. The Philistines represent the idea that Jews cannot have state in Israel. Så filisterne, de representerer det fakta at Israel ikke kan ha en stat, eller jøder kan ikke ha en stat i Israel. And as the preacher Ulla mentioned very nicely, Og som Ole fortalte veldig fint her tidligere, the Emperor Adrianus, the Roman Emperor Adrianus, det romerske Hadrian, ja, romerske rike og Hadrian, when he wanted to wipe out any remnants for Israeli sovereignty and connection as a nation to the land of Israel, what name he gave this? Palestine. He was very clever. Så når han ønsket å utslette minnet om Israel og den forbindelsen mellom jøder og Israel, så ga han landområdet navnet Filisterne. There is no connection between the yes. Palestine on behalf, name after the Philistines. It's a little bit some distortion of the word, but this was his intention. Så palestinere er jo, de kommer fra Filisterland. Det er litt ulikt, men det er der det kommer fra. Now, the late Rabbi Jonathan Sachs, I don't know if you heard his name. Har dere hørt om Rabbi Jonathan Sachs? From UK, was a great philosopher. He died during the COVID. Han bodde i UK, i England, og han var en stor filosofer, og han døde under covid. He said that the three types of anti-Semitism from the Bible Han sier at det er 3 typer antisemittisme i Bibelen. has gone through evolution process and conjunction to be one. Og at de har gått gjennom en slags evolusjonsprosess og blitt en. He said that today we are facing anti-Semitism against Israel as a state. Han sa i dag så står vi framfor en antisemittisme som går imot Israel som en stat. They tried to masquerade and said that it is criticized against Israel, not anti-Semitism. Og
Og så prøver de å maskere det, og så sier at det er kritikk mot Israel, det er ikke antisemittisme. But we know exactly the real cause. Men vi vet hva det egentlig er som ligger bak. In the last years, we had many events that show that the criticism against Israel is pure anti-Semitism. Og vi har mange hendelser de siste årene som viser at kritikken mot Israel, det er ren antisemittisme. It's simple, very simple to prove it. Og det er veldig enkelt å bevise det. Let me ask you a question. During the Zionist period in the last 120 years, Så la meg spørre dere, i sionistperioden, cirka de siste 120 årene, how many Arabs and Jews died all in wars, terror attack, even Arab soldiers from Egypt and Jordan, how many? Så hvis dere skal si hvor mange både arabere og jøder er drept og har dødd i disse terrorangrepene og krigene mellom Israel og disse araberne, Ask them if they want to guess, take the numbers. så vil dere tippe hvor mange, sånn cirka, noen som har lyst til det? På Israels side og på arabisk side. Okay. So we are talking up until the 7th of October, Og hvis vi tenker frem til 7. oktober, around 23,000 Jews in Israel. så snakker vi om ca. 23.000 jøder i Israel. This is from 1880, I'm talking. Ja, fra 1880 og opp til 7. oktober. And we are talking about, it's a doubt, including Arab soldiers, around 60,000. Og så hvis vi snakker om araberne, og det inkludert de arabiske soldater, så snakker vi om 60.000. I believe that 7 October doubled the numbers with them and with us, without comparison, of course. Og så tenker jeg at det som skjedde 7. oktober i etterkant, det har sett doblet tallene på begge sider, uten å sammenligne de selvfølgelig. So maybe the numbers are a bit wrong, it's in a doubt. Det er ikke sikkert at tallene er helt korrekt. I think the number, the 23,000 is just Israeli soldiers, but terror attack victim is few more thousand. Så tror jeg at de 23.000 på israelsk side, at det omhandler kun soldater, og at de som er drept i terrorangrep er noen tusen her. How many Arabs in this period in the Middle East were killed by Arabs? Så hvor mange arabere ble drept i Midtøsten av arabere i denne perioden? Some million. Million. More than 12 million. Mer enn 12 millioner. Have you ever seen in Bergen or in Oslo demonstration against the embassy of Syria about what happened in the last 10, 12 years? Har dere noen gang sett demonstrasjon i Oslo eller Bergen som demonstrerer mot det som har skjedd i Syria de siste 10-12 årene? Was there ever one demonstration in London, in Trafalgar or whatever, against any Muslim nation about what they did internally for themselves? Så har det vært en eneste demonstrasjon i London på Trafalgar Square som har vært mot noe av dette som har skjedd i de arabiske landene. Currently in Syria, Nettopp i Syria. there is a huge action of revenge against the Alawi group, formerly Assad belonged to. Så akkurat nå er det en stor hevnkampanje mot en gruppe som tilhørte Assad i Syria. The videos are horrific. Og videoene derfra er helt grusomme. This is endless 7 October. Det er en endeløs 7. oktober-prosess. Have you ever heard about demonstrations, something against? Har dere noen gang hørt om det? Har det vært demonstrasjoner mot det? The only one who care is Netanyahu, that last week warned them not to touch the Druze in Syria. Så den eneste som bryr seg, det er Netanyahu, som har advart og sagt at de ikke må røre druserne i Syria. So this is a proof for anti-Semitism on the national level. Så dette er et bevis på antisemittisme på det nasjonale nivået. So there are a lot of other events that I can prove it. I don't know
the Det er mange flere tilfeller jeg kan fortelle om som kan bevise dette. the older people here for sure remember the famous Durban conference in 2000. Godt voksne folk her som kanskje husker Durban-konferansen i 2000. It was a famous international conference in South Africa against racism. Det var en What stor time? konferanse i 5 Sør-Afrika minutes? mot rasisme. But all of the resolutions there were focused only in Israel. Men alle resolusjonene fra der, de fokuserte kun på They Israel. strictly refused to include any other state on earth in the resolution. Så de var mot å inkludere en eneste annen stat i de resolusjonene. Canada and United States and a few other states resign as a protest. Så USA, Kanada og noen andre land, de reiste hjem fra den konferansen i protest. But we have a challenge, other of all these events, Men vi har en utfordring, uavhengig av alle disse hendelsene, to find the accurate moment where the anti-Semitism ideology converted from hating the individuals to hating the Jewish state and Jewish nationality. Så vi har en utfordring med å finne hvor tid denne antisemittismen gikk han ifra å være hat mot enkeltindivid til å bli hat mot hele staten. So how can we find this accurate moment? Så hvor skal vi finne akkurat det tidspunktet da det skjedde at antisemittismen gikk over ifra individnivå til nasjonalt nivå? Remember the COVID? Husker dere under covid? So virus has two main characters. Så virus, de har to hovedtrekk. You're walking in hospital. First character is the ability to trick the cell. How to trick the cell and infiltrate into the human cell. Så første trekk et virus det at det klarer å komme inn i en celle, lure denne cella til å komme inn. The second challenge, task of a virus that he wanted, it's after he infiltrate to duplicate itself based on the cells. It cannot duplicate alone. Use the body mechanism to duplicate itself fast as it can. Så etterpå at viruset kommer inn i en celle, så er neste utfordring det å kunne formere seg, takk, med hjelp av den cella han er kommet inn i. For han klarer ikke å formere seg bare med seg selv, han trenger hjelp ifra cella. Okay, that was longer than it. Much longer in Norwegian. So, anti-Semitism is a virus. Så antisemittisme er et virus. When doctors try to detect the origin of the virus, Så når doktor prøver også å finne det opprinnelige viruset, they having race to find the person zero, the first sick person to come into a certain country and to make it spread. så prøver de også å finne denne pasient 0, den pasient som først hadde viruset. So if we try to find the zero person to proliferate the anti-Semitism of the Philistines here in the modern area, national anti-Semitism, I'll say it again. If we are trying to find the zero person Hvis vi skal prøve også å finne person 0 to spread som spredte denne antisemittismen in the modern era, i vår moderne tid, the virus of anti-Semitism based on national identity, og da snakker vi om antisemittismen som er basert på den nasjonale, and I'm accurate, on national identity basis. Adolf Hitler has nothing to do with this. He is Esav. så dette for å være helt nøyaktig, så er det ikke den antisemittismen som Hitler stod for, det er en annen type antisemittisme, dette er den som gjenger på det nasjonale nivået. Then we come to deal with a Russian author, writer, Da kommer vi til en russisk forfatter. with name Sergei Nilus.
Hans navn er Sergej Nilus. He was the first publisher of the protocol of Zionist elder, of Zion elder. Sergej. Sergej. Afternoon. I think the last name is Nilus. That's the name. Yes? You can check me over the internet. Han var den første som publiserte Sions vise protokoller. Do you know what is the protocols of Zion elder? Vet dere kjenner dere til disse? Ask them what is this. Yes. I think some of them say yes. Sions vise protokoller. It's a famous- Som dere kjenner til dem. It's a famous anti-Semitic manifest. Det er et veldig kjent antisemittisk manifest. What many people don't know Det som mange ikke vet, that it was published officially in det ble publisert offisielt in 1905, i 1905, 120 years ago, 120 år but siden. it was written few years previously before this, Men det var skrevet noen år før dette. and it was claimed to be a protocol that written in the first Zionist Congress of Theodor Herzl. Men det hevda å bli skrevet i den første sionistiske kongressen One på minute. Theodor Herzls tid. The anti-Semitic author, Nilus, claimed that he has the protocol from the conference in Basel. Så denne forfatteren av Sions viseprotokoller, han hevda at han hadde protokollen ifra denne konferansen i Basel. Den første sionistiske Pay attention. He said, those Jews, they don't want state. They don't want to go to Zion. It's a fake. They want to control the world. Så legg merke til hva jeg sier nå. Han sa det, forfatteren av Sions viseprotokoller, at disse jødene, de vil ikke egentlig ha en stat. De vil kontrollere hele verden. Which is interesting because Theodor Herzl has two famous vision or prophecies. Så det er veldig interessant, for Theodor Herzl han hadde to forskjellige visjoner. He said in the Zionist Congress, Han sa på den sioniste kongressen, I think in 50 years' time we will have a Jewish state. så sa han at i løpet av ca. 50 år så tror jeg vi vil ha en jødisk stat. Like a real prophet, it was almost sharp. Det In var 1948. en skikkelig profeti. Det var nesten helt nøyaktig etter det som skjedde. But in his second prophecy, Men den andre visjonen eller profetien han hadde, it was totally wrong. så tok han fullstendig feil. He believed that if we will take the Jews from Europe Han trodde at hvis vi tar jødene fra Europa, and make the famous slogan Juden raus correct to Palestine, to Israel, og hvis vi fullførte Juden raus is in German. ja, Jews go out. ja, at Jews to Palestine. alle jøder måtte til Palestina. He believed that this will eliminate anti-Semitism. Så trodde han at dette ville eliminere antisemittisme. He didn't imagine that the individual anti-Semitism Han klarte ikke å se for seg at den individuelle antisemittismen, that he was witness in Dreyfus trial, the famous Dreyfus trial in France, det som han så med egne øyne i Dreyfus-rettssaken, he didn't imagine that the anti-Semitism will move from the individual level to the national level. han klarte ikke å forstå at antisemittismen kunne gå fra et individuelt nivå til et nasjonalt nivå. And it is amazing that the person zero, Sergei Nilus, Det er amazing. Det er utrolig at the first one to be sick in the virus, the first one to be sick in the den virus, første som ble syk med dette viruset, denne forfatteren av Sions viseprotokollet, did it as an immediate, prompt result from the Zionist Congress. at han skrev disse Sions viseprotokollet rett etter denne sionistkonferansen. This is come from the Philistines. Og dette kommer fra filisterne. Today, the Palestinians, Philistines, Arabs, but they call themselves Palestinians, Så i
i dag det palestinere, filistene, det arabere. They are in the final phase of the evolution of anti-Semitism. Så de i det endelige stadiet av evolusjonen av antisemittisme. They challenge- Tenker seg at antisemittismen utvikler seg, så nå i det siste steget. They lead the anti-Semitism all over the world to eliminate Israel nationality. They lead the trend all over the world. Hele verden i trenden med å utslette Israel som en nasjon, og det som en antisemittistisk handling. And it's amazing because the ancient Philistines, Og det ganske utrolig for de gamle filisterne, in the period when they fight Israel tribes, i den perioden da de kjempet mot israelerne, the only national identity that they had den eneste nasjonale identiteten de hadde, disse filisterne, was negative nationality against the Jews. det var en negativ nasjonalitet. De var mot jødene. Det var det eneste kjennetegnet med nasjonen deres. Moab has a king. Moab has a king. Edom of Esav has a king. Moab hadde en konge, Esau hadde en konge. The Philistines, during the judge and the war, couldn't unite themselves. They have Chameshet Sarnei Plishtim, the Bible is telling us, the 5 officer or governors of the Philistines. Så filistene de klarte aldri å komme til enhet om hvem som skulle være leder. Så det står når de gikk til krig, så hadde de 5 generaler. The only ethos that crystallized them was not to give the Jews sovereignty. Så det eneste som forente de, det var at de ikke skulle gi jødene suverenitet. The same like the Palestinian today. Og det akkurat det samme vi ser hos palestinerne i dag. And I will end with the famous sentence of Ernst Bevin. Og jeg vil avslutte med den kjente setningen av Ernst Bevin was the very hostile foreign minister in the British mandate government against the Jews. Så han var en veldig fiendtlig minister. The same like foreign affairs minister in Norway. Ja, så han var like fiendtlig som den norske utenriksministeren mot Israel, som var like fiendtlig. And he said the following sentence, and I'm ending in this. Og han sa den følgende setningen, og det mitt avsluttende ord. The story in the Middle East is very simple. Historien i Midtøsten veldig enkel. The Jews want to have state. Jødene ønsker å ha en stat. And the Arabs want that the Jews won't have state. And the Arabs? The Arabs want that the Jews won't have state. They don't want state. Og araberne, de ønsker at jødene ikke ønsker en stat. Negative national identity based on national anti-Semitism against the state of Israel. Så araberne eller palestinerne har en negativ nasjonal følelse som går på dette at de ønsker noe negativt om noen andre. One direct line from the ancient Philistines to the current Palestinian. Og det en linje som går fra de gamle filistene og frem til dagens palestinere. The Palestinian in Gaza has more direct lines from Adolf Hitler, individual anti-Semitism. They have the final phase of the evolution of the virus. They conjunction together all the types of anti-Semitism. Så i dag så tar de alle de ulike typene antisemittisme, og så utvikler de til denne ene antisemittismen som går på at de ikke ønsker at Israel skal. But in their names, Palestinian and Philistines, they are the spiritual descendant of the first one. Så dagens palestinere de åndelige etterfølgerne av de bibelske filistene. Thank you very much. Tusen takk.